Dere har fått noen konsert her i kveld. Alle konsertene av Kjell Erik. Og alle pengene som går inn her i kveld går til han mannen her som importert til bandet Jack & Holly til Aalesund for første gang. Nå kjører vi på med I feel all right. I'm not afraid.